Resterende av familien driver med tennis, og så valgte jeg å gå litt annen vei, så begynte å spille håndball. Dessverre, i andre gym så ble jeg skikkelig skadet i ryggen. Da måtte jeg slutte. Jeg klarte ikke helt å kanskje finne identiteten min, fordi det var håndball. Det endte med at jeg fikk et litt sånn dårlig syn på mat, begynte å spise litt mindre, for nå begynte jeg å trene mindre og hadde ikke den håndballen lenger. Det kom til et punkt hvor familie og venner sa ifra, og jeg måtte komme meg til legen, få det sjekket opp. Her er det på en måte jeg føler at det gikk litt feil vei, for jeg fikk veldig streng beskjed at neste gang vi ses, skal du opp, du skal være 5 kilo, gå opp 5 kilo, Så det ble en litt sånn usunn måte å gå opp i vekt på. Jeg spiste og spiste, og endte med at jeg gikk litt for mye opp i vekt. Så jeg hjelper med alt. Treningsplan, matplan er jo liksom det mest standarde. Det som på en måte er veldig fint med online coaching-yrket er at det er en ekstremt mange forskjellige tilnærminger til det. Du har noen coacher som er sinna coacher, veldig strenge, krever... Jeg er litt mer myk, soft. Jeg har en bror som er veldig suksessfull, og har egentlig alltid tenkt, ah, kommer aldri til å oppnå det han har oppnådd. Ikke liksom sjalusi, men bare det at jeg er jo ekstremt stolt av han, og han får til helt fantastiske ting, men det har vært litt sånn, ah, føler meg ikke god nok, føler at jeg må opp på nivå hans. Og så må man jo liksom gå i seg selv og tenke, herregud, jeg jobber jo hver dag med å få folk til å ikke sammenligne seg med andre. Ja. Ikke gjøre det for noen andre enn deg selv. Så bare på en måte få litt den switchen i det mentale om at jeg er god nok som jeg er, og bare det å tørre å på en måte gå sin egen vei og starte for seg selv er dritkult. Denne podcasten er sponset av Firi. Kjøp krypto, trygt og enkelt, bruk koden Impressions og få opp til 265 kroner i kryptobelønning. Da vi tilbake med en ny episode av Impressions, og vi har med oss nok en kvinnelig ung gründer, Caroline Ruud. Velkommen til oss. Hei, tusen takk. Veldig hyggelig å være her. Veldig stas å ha deg her. 23 år fra Snarøya og jobber som online coach og PT. Drevet for seg selv i cirka ett år nå. Kan du fortelle bare kjapt hvordan du kom inn i denne bransjen og ønsker at du starter for deg selv? Det kan jeg gjøre. Jeg kan ikke fortelle så kjapt, men jeg kan fortelle litt om hvordan det startet. Jeg kom jo fra en veldig aktiv familie, så idrett og aktivitet har liksom bare blitt spikret inn siden fødsel, for å si det sånn. Egentlig resterende av familien driver med tennis, og så valgte jeg å gå litt annen vei, så begynte å spille håndball. Så det var liksom sorte for i familien. Ja. Begynte med håndball, ble ganske god. Begynte på litt sånn idrettsskoler, jeg vet ikke, NTGU, om du vet hva det er. Så Vang, videre på Vang toppidrett. Vang har jeg hørt. Så dessverre i andre gym så ble jeg skikkelig skadet i ryggen. Så jeg fikk brudd, rett og slett, på grunn av litt sånn mye fall, og håndball er en ganske tøff sport. Og da måtte jeg slutte. Og da er det jo litt sånn, shit, jeg har drevet med håndball siden jeg var liksom 6 år. Hvem er jeg egentlig? Jeg klarte ikke helt å kanskje finne identiteten min, fordi det var håndball. Så det endte med at jeg fikk et litt sånn dårlig syn på mat, begynte å spise litt mindre, for nå begynte jeg å trene mindre og hadde ikke den håndballen lenger. Så begynte å spise veldig, veldig mye mindre mat, ble litt sånn... Da så jeg det ikke helt selv, men nå i etterkant så skjønner jeg bare, shit, dette var jo ganske bad. Gikk ned kanskje 15-16 kilo, og veide på et tidspunkt 48 kilo, som er veldig, veldig lite. Ja. Det kom til et punkt hvor familie og venner sa ifra, og jeg måtte komme meg til legen, få det sjekket opp. Og her... er det på en måte jeg føler at det gikk litt feil vei, for jeg fikk veldig streng beskjed at neste gang vi ses, skal du opp, du skal være 5 kilo, gå opp 5 kilo, Så det ble en litt sånn usunn måte å gå opp i vekt på. Jeg spiste og spiste, og endte med at jeg gikk litt for mye opp i vekt, rett og slett. Så jeg klarte egentlig ikke helt å finne hvem er jeg, hva vil jeg med livet, var veldig ukomfortabel i egen kropp, og mat... var fortsatt veldig, tok veldig mye over livet. Trening tok mye over. Jeg fulgte liksom how to lose 10 kilos workout, og alle disse no carb og no, ikke sant? Fant ikke helt ut av hva som kroppen min trengte, og da tenkte jeg, shit, jeg har lyst til å lære litt mer om min egen kropp, lære hvordan den funker, lære hvordan få tilbake selvtilliten, bli sterkere.
Så jeg begynte litt sånn veldig rolig på en sånn trenings- og helsereise, og valgte å studere ernæring og treningslære. Så det liksom litt sånn jeg kom inn på å gå den veien. En bachelor på Høgskolen Kristiania i det, og føler kanskje at etter en sånn bachelor så blir du litt tvunget til å begynne med PT. Det PT, litt sånn PT-studie kan man si, bare litt, ikke sant? Du kan jo dra til Bali og... Ja. Fire måneder så har du PT-tek, så jeg følte at i hvert fall jeg har gjort noe litt bedre. Ja. Fikk en veldig god karakter på bachelor, veldig fornøyd. Følte at kontra liksom, ungdomsskole og videregående karakterer til karakteren jeg fikk nå, var liksom, herregud, dette brenner jeg for, dette synes jeg skikkelig spennende. Ja. Og fikk det veldig til. Så begynte jeg egentlig da med PT, jeg begynte å trene litt kids, prøvde å liksom komme litt inn i, familien jo litt inn i tennismiljøet, så jeg hjalp litt tenniskids, og så skjønte jeg at det ikke helt for meg, gå litt min egen vei, begynte med PT, og så kom liksom litt online coaching-ideen, egentlig når du i det miljøet, så begynte da i Norge og online coaching blir ganske stort, og så tenkte jeg at dette vil jeg gjøre. Dette tror jeg er veldig sunt for meg, å prøve å starte selv. Og så får man ikke helt den connection med når du fysisk PT. Det blir ikke helt de samme følelsene og kjemien til kundene dine som jeg nå har fått etter å ha begynt som online coach. Da. Så det har liksom vært veldig givende, og hvorfor også jeg har hatt lyst til å fortsette med det. Da. For det er på en måte samme yrke, kan man si, PT online coach, men det er noe helt forskjellig. Sånn, det gir ekstremt mye mer enn bare det å lage program, møte opp, gi kunden «dette skal du gjøre», mens online coach blir, det blir liksom, du blir en bestevenn da, med kundene dine. Det blir en mer sterk følelsesmessig kjemi, som er veldig, veldig fint. Føler du at du kommer mye tettere på det når det online coach? Ekstremt, og det jo liksom, det føler jeg at kan skille litt mellom en god og en dårlig online coach, hvordan den kjemien fungerer, og det ikke gitt at den fungerer for alle. Men heldigvis så har jeg fått alle mine kunder har vi god kjemi, og det ingenting der som gjør at vi ikke passer sånn sett. Men absolutt, du får veldig mange nye venner, pleier jeg å si, for det. Kontra en PT da. Så, ja. Kult. Så du begynner med dette her, kommer i gang. Når er du for, hvor lang tid bruker du på å få første kunde? Det går, jeg begynner jo for meg selv helt alene først. Vet ikke helt egentlig hvordan dette funker. Får en til å hjelpe meg med nettside og liksom, bruke mine første penger på liksom å starte for meg selv. Da. Så tar det ikke sånn alt for lang tid før jeg får min første kunde. Men det er en utlandsk. Så jeg tenker, shit, hvordan går det? Men kult det da. Jeg takker ja til det, og det er også en mann. En mannlig utlandsk kunde. Og så baller det litt på seg, men jeg merker at det tar litt tid, det går litt tregt. Så er det noe jeg gjør feil, er det noe man kan få litt hjelp til da? Og så får jeg da litt hjelp fra et firma, kan man si, som de fleste online coacher jobber med, som altså, det er jo min app og mitt navn på en måte, men de hjelper til med alt liksom, kommersielle og altså, IT og PC, og hvis hun vil ha 4-9 måneder så fikser de det, der er ikke jeg sånn supergod. Så når jeg begynte å få litt hjelp fra de, så smoothet det ut litt bedre da. Det gikk litt mer lett for seg, og jeg trengte ikke å sette så mye tid til å gjøre alt selv. Så det har vært veldig vinn-vinn altså, for meg. Føler du at du må ha hatt litt mer, for det er jo mange gründere som starter første gang, og så bare tenker de at nå kommer de til å renne inn med kunder her. Føler du at du må ha liksom mer tålmodighet enn det du trodde? Ja. Og der var jeg på en måte heldig også, for jeg hadde en jobb i grunnen, altså sånn jeg sluttet ikke med alt jeg drev med, og jeg satset jo alt på online coaching, men jeg hadde i hvert fall jobb å gå til jeg på en måte opparbeider meg den kundebasen som jeg vil ha da. Så det har jo hjulpet litt med at tålmodigheten min og motivasjonen min ikke på en måte har dabbet helt av, at jeg vet at jeg har noe å gå tilbake til, som jeg også trives med, som er liksom PT og hjelpe folk.
Så ja. Nei, for det er jo TTT, ting tar tid. Ofte så tar jo ting litt lengre tid enn man kunne tro. Men jeg husker når vi startet også, så tenkte jeg, da flyttet vi, både meg og min bror, flyttet hjem til vår far, bare for å få ned kostnadsnivået, sånn at vi kan liksom, her kan vi stå i det lenger før vi klarer liksom å få det opp og kjøre da. At man bare kjøper seg litt ekstra tid. Ja. Få inn kunder. Hva er liksom primær måten kunder finner deg på? Det er jo gjennom sosiale medier. Ja. Du har jo da Instagram, TikTok. Mm. TikTok synes jeg er vanskelig. Ja. Jeg synes Instagram er litt mer brukervennlig. Ja. Så TikTok er litt treg. Der får jeg litt kjeft for at der må jeg bli bedre. Men det er Instagram. Ja. Sosiale medier. Og da har jeg på en måte funnet en gruppe som jeg ønsker å nå til, sånn at ikke på en måte jeg prøver ikke å få deg til å finne meg på Instagram, men jeg prøver å finne den gruppen som jeg tror jeg kan hjelpe da, som er jenter spesielt 20-30 cirka, som ønsker å, kanskje litt redd for treningssenter, redd for å trene styrke, ikke sant, jeg vil ikke bli bulky, den normale der, og jeg vil bli toned og definert, det er jo veldig, veldig som å høre en jente nå, men så jeg prøver å rette meg litt mot de, og det er jo det som gjør at måte, det spikres inn mer mot en gruppe mennesker da, som gjør at de enklere finner meg på Instagram. Mm. Og så deler jeg en del om min historie, som jeg snakket litt om i stad, hva jeg har vært gjennom. Der er det jo litt sånn delte meninger om Peter som synes at fordi at jeg, eller du da, har vært gjennom enten en vektnedgang eller en vektoppgang, eller vært gjennom noe, så kan ikke du nødvendigvis hjelpe andre mennesker, og liksom litt 50-50 enig der. Jeg tror at selvfølgelig må man jo ha kunnskapen, og fordi at jeg har vært gjennom en vektoppgang, så betyr det ikke at jeg kunnskapsmessig kan hjelpe. Ja, men du har jo en bachelor. Det har jeg, men hvis man ser bort fra det da. Men så tror jeg at på online coaching er litt annerledes enn PT. Ja. Jeg tror mange jenter trenger å ha nå kjenner seg igjen i, og derfor de kanskje velger å melde seg opp hos meg, og hun har vært igjennom det, hun vet hva det kreves. Og også så gjør det at jeg blir, tror jeg, en bedre coach. Jeg har vært igjennom det selv, jeg kan kjenne meg igjen i mange følelser som dukker opp under denne reisen deres. Så jeg tror at absolutt har det veldig mye å si, og faktisk vært igjennom det selv, da, selv om det er litt diskutert nå i dette yrket, at man spiller litt for mye på sin egen reise, men det er det som selger også, faktisk. Ja, det tror jeg. Så, ja. Ja, jeg tror det, altså. Det er på en måte at folk kan relatere seg. Det tror jeg er viktig, altså. Ja. Jeg har hatt PT noen ganger, og noen av disse her, det har bare hatt på sats og sånn her. Det er noen maskiner og noen boys, altså. Ja. Jeg tenker bare, disse her vet ikke hvordan det er å være med. Disse her må ha vært blodtrent hele livet sitt. Ikke sant? Ikke sånn Norseman og hele bakka, bare løfter drittungt og greier. Så tenker jeg, det er jo greit for meg å kikke på han her. Han er jo godt bygd, men det er det, ikke sant? Du er så heldig, du har genetikken, og så er det død. Du vet ikke hva jeg har vært gjennom for å si det sånn, så man må huske litt på det. Og så er det jo litt det at PT, jeg har jo vært PT noen år før jeg begynte som online coach, det blir jo en litt annen tilnærming til kundene sine. Ofte, hvis du har vært hos PT, så har du kanskje ikke vært mer enn en gang i uken. Nei. Nei, ikke sant? Så man får ikke helt den kontinuiteten som man kanskje ønsker som en coach. Du får ikke samme liksom, kjemien med kunden din. Du får ikke samme motivasjonen på en måte for å hjelpe. Det høres teit ut, men med online coach så er du fra start til slutt, og hjelper hver eneste dag der du er tilgjengelig hver eneste dag. Du ser hver eneste økt du gjør, ikke sant? Det blir litt mer dypt, som jeg synes er veldig fint da. Det, ja. Ja, nei, kult altså. Men du, som online coach, for en PT, det er jo noen ganger når jeg har hatt det, så kommer jeg inn der, og så sier han, dette er opplegget, vi skal gjøre disse øvelsene, og du skal grine når vi går ut herfra. Ikke sant? Men han sier egentlig ingenting om hvordan jeg skal spise, hvordan jeg skal hvile, alle disse tingene. Diver du inn i det? Ja, så jeg hjelper med alt. Treningsplan, matplan er jo liksom det mest standarde. Men det som på en måte er veldig fint med online coaching-yrket er at det er ekstremt mange forskjellige tilnærminger til det. Du har noen
coacher som sinna coacher, veldig strenge, krever jeg litt mer myk, soft. Ja. Har en litt mer kanskje realistisk tilnærming til coaching, hvor jeg ser på en del mange andre faktorer enn bare å dele ut treningsprogram, dele ut matprogram, og blant annet krever jeg ikke at kundene mine teller kalorier, hvis ikke de komfortable med det. Nei. Jeg krever ikke at de må veie seg. Par av kundene mine ønsker ikke å veie seg uke for uke. Mm. Og det tror jeg egentlig en veldig, veldig fin ting. Jeg tror at jeg har et litt sånn syn på at vekt et veldig urealistisk bilde på fremgang. Mm. Så jeg blir egentlig bare veldig glad når kundene mine ønsker å ikke veie seg. Mm. Og så ser jeg på, ikke sant, veldig mange andre faktorer som spiller inn søvn. Hvordan søvnen din? Ikke sant? Mm. Hvordan matrutinene dine? Har du noen ytre stressfaktorer? Jobb, skole? Ikke sant? Alt dette spiller inn i beregningen da, når man skal sette sammen en plan. Mm. Hvordan handler du? Hvordan matrutinene dine? Spiser du frokost før trening? Ofte så nei, jeg har litt sånn vondt i hodet, sliter med, har lyst til å begynne å trene, men liksom, hodet funker ikke helt. Ok, hvor mye sover du? Nei, 4-5 timer. Ok, det kanskje noe man må gjøre med. Ja. Hva spiser du før trening? Nei, jeg spiser ingenting. Jeg faster. Altså, ja. Det veldig viktig å se på de tingene også, så der føler jeg at sånn jobber jeg litt mer enn bare treningsplan, matplan. Mm. Og jeg også veldig fleksibel hvis det skjer, ikke sant, uforutsette hendelser. Man syk? Er det et bryllup? Selvfølgelig som man koser seg. I dag ikke kroppen klar for å gjøre trening? Da dropper man trening. Så litt soft, litt myk kan jeg si at det men jeg tror at det funker veldig godt for kundene mine. Og hvis du en som trenger mer har coaching, så går man ikke til meg, rett og slett. Nei, for du myk i kanten. Ja. Ja. Jeg har hatt på noen andre her. Noen av de litt hardere i tilbakemeldingen. All good der. Jeg bare tror på hvis man skal gjøre det til en mer livsstilsendring, så det jeg vil være en som de kan komme til, om uavhengig om det trening og mat. Mm. Si jeg ble dumpa i går, liksom, så vil jeg at de skal kunne komme til meg og snakke om det. Og da tror jeg at det bedre å ha en tilnærming som litt mer realistisk og motiverende og fleksibel da. Men du er nesten sånn hobbypsykolog for disse her i tillegg da. Ja. Det blir jo det, i starten så kommer jo ofte kundene mine og har et hovedmål, det å gå ned i vekt. Ja. Veldig ofte, i hvert fall ikke alltid, men det liksom veldig gjenganger. Og så jobber jeg jo med det, ikke sant, tett og nøye, og prøver å endre liksom litt det mentale til ikke bry seg så mye om vekt. Mm. Jeg husker at det var jo veldig sånn veldig halleluja for meg når jeg slet med spiseforstyrrelser, og prøve å endre det mentale vekk fra kropp og hvordan man ser ut til hvordan man føler seg, og ikke sant, få et bedre selvtillit, ta gode helsevalg, litt mer den tilnærmingen. Ja. Og etter et par måneder, tar ofte litt tid, men etter 1-2-3 måneder, så kommer de som regel tilbake og sier, wow, I don't care about the weight. Ja. Den er som den er. Alt det andre positive som skjer, er liksom, det skal jeg ta med meg da. Så da begynner jeg liksom litt å gråte, det så flott å høre. Så det liksom litt det jeg jobber med, at absolutt skal man kunne ha fysiske mål, og det liksom litt det som gjør det litt gøy på reisen nå, men hvis det grunnlaget, så må man ta en liten alvorsprat, for det burde ikke være. Jeg ser den altså, men jeg tror det fint å være litt rund i kantene, eller at du litt myk da, det virker som det din personlighet i tillegg, så det er noe å være litt ærlig. Jeg griner av å se en hund som slår seg på TikTok, liksom, så jeg kan ikke være der og skrike på deg, så jeg prøvde meg faktisk, det er litt morsomt, prøvde meg jo på trener på Barry's bootcamp. Ja. Da sluttet jeg etter en uke. Jeg stod der og skrike og måtte jobbe med den, få den der mannestemmen fram. Jeg bare, oh no. Det var ikke helt meg. Men, Nei, det noe med å være i sin lane. Altså. Ja. Jeg hadde en PT på, når jeg flyttet til Stavanger i 2014, det er jo 10 år siden. Men da hadde jeg en PT der på Sats, eller Elixia heter kanskje. Ja. Og han var en sånn der maskin. Mm. Og da sa han, i dag skal vi trene ute. Og så var vi ute og trente, og det var så hardt altså. Så jeg endte opp med å spy til slutt i en busk, og da sa han, det bra, nå vi i kjelleren. Ok, men hadde du lyst til å komme tilbake til han?
Jeg tenkte ja, kanskje det dette som må til for å bli så der altså. Men jeg husker bare, jeg spøy i den busken og han bare, dette er bra, nå beveger vi oss nedover i kjelleren. Jeg tenkte bare, ok, helt, jeg føler vi er kanskje jeg burde dra til han også for å komme meg ned i kjelleren. Jeg har ikke peiling altså. Men det var i hvert fall, da tenkte jeg, ok, han er steinhard, han fyren her. Ja, du har noen av de altså. Så, ja. Hva har vært det mest utfordrende med å starte for seg selv? Jeg tror at det ligger mye i at jeg har en bror som er veldig suksessfull. Og har egentlig alltid tenkt, jeg kommer aldri til å oppnå det han har oppnådd. Ikke liksom sjalusi, men bare det at jeg er jo ekstremt stolt av han, og han får til helt fantastiske ting, men det har vært det lite sånn jeg føler meg ikke god nok, føler at jeg må opp på nivå hans. Og så må man liksom gå i seg selv og tenke herregud, jeg jobber jo hver dag med å få folk til å ikke sammenligne seg med andre, ja. Og ikke gjøre det for noen andre enn deg selv. Så bare på en måte få litt den switchen i det mentale om at jeg er god nok som jeg er, og bare det å tørre å på en måte gå sin egen vei og starte for seg selv er dritkult. Ja. Jeg tror det på en måte kanskje har vært det mest utfordrende, å ikke ha tro på seg selv. Og det kanskje oppstår når man er litt soft om ikke kantene, da er det vanskelig å få troen. Men nå har jeg jo klart å switche det om til noe litt mer positivt. Ja. Egentlig mer det at det er litt kult at jeg prøver å lage et navn for meg selv, og ikke følger noen andres vei på en måte, at jeg gjør det som jeg trives med. Så. Ja, kult. Mm. Nei, det er litt kult at du er bare gønner på å være gründer, liksom. Ja. Det er, jeg er veldig fan av gründere, så det er bare bra. Så jeg har fått ekstremt mye hjelp og motivasjon av kjæresten min, som er litt gjennom det selv. Gründer, kan man si, ikke noe videregående eller noen ting. Nei. Da blir han sikkert sur på meg som sier det, men han er helt rå. Han jobber på hver dag og har liksom vist at du må gjøre det for deg selv, ikke gjøre det for noen andre. Så han har vært veldig viktig støttespiller når jeg skulle liksom starte for meg selv da, og bygge noe helt, at man må tørre å ta litt sjanser, som man kanskje ikke har fått superpositive tilbakemelding fra familie, ikke sant? Det er voksne, mamma og pappa er ikke sånn super, de vil kanskje at jeg skal ha litt mer den, ha en plan B og ha det litt mer trygt. Ja. Så de bare, nei, hva online coaching, hva det for noe? Men selvfølgelig er veldig stolt av meg nå da, men å ha en støttespiller som ga meg litt push da, at fader liksom kjør på, du kommer til å få det til, har vært veldig, veldig viktig. Kult da. Det er veldig kult at du har en type som heier på det her, for det, men hvis han er gründer, halvgründer selv, eller helgründer, eller hva du skal kalle det, så er det, da forstår han litt mer av det gamet. Så det har vært veldig viktig. Men jeg tror dette her med foreldre og sånn der, det tror jeg bare, min mor også, når vi skulle starte for oss selv her i 2015, altså, det var, hun holdt på å miste håret sitt, altså, for hun var så redd for at dette skulle gå i dass, ikke sant? Ikke nok med at vi skulle i gang med dette her, i tillegg skulle jeg ha med min bror også, så det var jo liksom double time i dass, men det er dit, jeg tror de bare, de gjør det jo av god, ja, det er ikke noe vondt i det, nei, det er bare, ingenting vondt i det, men de er litt, de ønsker at du skal ta den trygge ruta da, de ønsker bare at ikke det skal, selvfølgelig, og så har de sett at, ok, det har funket med storebror, men, please, liksom, hvis det funker da, vi er i hvert fall en som har det litt mer stabilt, men nei, de har vært veldig støttende hele veien sammen, altså, at først jeg skal bli online coach, jeg tror det er en ganske naturlig reaksjon. Jeg tror det, altså. Det er bare sånn det er. Andelen menn kvinner som du har nå, du sa at du hadde fått en mann som første kunde. Hvordan er fordelingen nå? Nå er det null menn. Null menn. Kun kvinner. Kun damer. Så har jeg en gjennomsnittsalder på cirka, altså det er 20-25 år, et par som er litt eldre, men så har jeg jo mamma som trekker opp sitt litt grann, men ellers så er det liksom fra 20-25, og har jo liksom hjulpet sikkert over 100 jenter det siste året, hvor, kult, hvor som jeg snakket om at det er liksom veldig kult når de kommer med et mål om fysisk ned i vekt, ned i fettprosent, ned, og det er helt fine. Og så har man nesten
100% av alle kundene har klart å endre litt den innstillingen da, til at vekt og det fysiske er litt kanskje mer en bivirkning på en måte. Alt det positive som skjer når man begynner å ta vare på kroppen, begynner å spise riktig, begynner å trene regelmessig, så kommer resultatene fysisk, men det er liksom hvordan man føler seg som er, altså, det er noe eget altså. Ja, man begynner å ta vare på kroppen. Hva, hvis du skulle på en måte pinpointe hvor folk flest feiler med treningen sin, hvor ville du sagt at det er? Jeg tror nummer en at folk starter på en reise og har et fysisk mål. Jeg vil få større rumpe, ofte jenter kommer til meg, eller jeg vil ned i vekt, jeg vil bli slank. Hvis hovedgrunnlaget for at du begynner på en helse- og fitnessreise er fysisk, så tror jeg du ikke kommer så veldig langt. Nei. Så hvis man begynner med å heller sette seg et mål om at, vet du hva, jeg vil bli en bedre versjon av meg selv, jeg vil føle meg bedre, ha mer energi, prestere bedre på jobb, bli mer selvsikker, få mer selvtillit. Hvis man begynner der, setter seg noen mål mer rettet til det, og så etter hvert på reisen implementerer, ok, nå er treningsrutinene godt i gang, vanene blir bedre, jeg føler meg freshere, jeg tar bedre valg på trening, jeg tar bedre valg på mat, så kan man begynne å implementere litt mer spesifikt. Ok, jeg vil lyst til å bygge litt rumpe da, som jeg ofte liksom poster litt på sosiale medier, få litt mer liksom former, så tror jeg at du kommer mye lengre med det, at man heller starter med et litt bedre mindset før man implementerer liksom de fysiske endringene man ønsker da. Men de, det er absolutt lov, altså alle har ønske om å gutta vi får litt bedre kasse eller whatever, så, men hvis det er hovedgrunnlaget, så tror jeg at nummer en, du ikke kommer til å opprettholde det, og nummer to, det blir litt sånn ond sirkel, hvor du rett og slett liksom, det er alt som, hvis det er alt som er grunnen til at du begynner, så hvordan føler man seg da, hvordan er det mentale, da er det nok ikke veldig positivt oppi her da. Nei, så fundamentet er viktig på en måte, ha et godt fundament, at det er ofte at det skal være, at du skal være sunn og sterk, holdt opp å si. Ja, så tror jeg også at jeg pleier å gi en litt sånn råd om at hvis du begynner på en diet som har et navn, da burde du stoppe med en gang. Ja. Keto eller lav karbo eller whatever, det er ikke nødvendig for å komme dit man har lyst til. Man skal spise all mat man har lyst til, bare i moderasjoner, ikke sant? Ikke sukker og brus og boller hver eneste dag, men det skal gå an å ha det inn i planen sin da. Så, så slutt med disse dietene deres. Og så er det, tror jeg, at en veldig viktig grunn til at mange, eller en stor grunn da, til at mange feiler, er fordi man starter alt for hardt ut. Ja. Man begynner, jeg starter på mandag, da skal jeg om 3 måneder skal jeg løpe et maraton, eller jeg skal trene 6 ganger i uken, og jeg skal løpe 2, altså, ain't gonna happen, det kommer ikke til å gå, og du kommer til å havne i kjelleren, og miste motivasjonen, og stopp med å sette deg for høye mål, rett og slett, og start heller i det små, det er mye, mye bedre hvis man ønsker at det skal holde på langvarig. Ja. Har du noen ting som har vært på en måte enklere enn andre med det å være gründer? Altså med det å være gründer føler jeg at jeg er en likandes person, så liksom Instagram går ganske greit, så det er ikke sånn veldig kamerasky. Så den biten får jeg veldig mye tilbakemeldinger på at jeg gjør bra. Ja. Men sånn, jobben min er jo altså verdens beste jobb, det er jo ingenting negativt med det jeg gjør, så jeg står opp og er happy hver dag og litt tårer ut av jobbdagen for fornøyde kunder. Så, men nei, enklere enn andre egentlig ikke. Jeg liksom trives veldig, veldig godt i prosessen. Og så det på en måte som har gjort det enklere er jo å ha fått litt hjelp da, i ryggen og med dette som jeg ikke er sånn supergod på. Å ha en, ikke sant, ha noen du kan prate med om hvis du ikke helt vet hvor i reisen du er nå og trenger litt hjelp, så har du liksom hatt et team da, som kan hjelpe deg
selv om man på en måte gjør det her helt selv da. Ja. For det ikke alltid jeg kan snakke om, selv om jeg og kjæresten min gründere, så kan vi ikke alltid snakke om, det samme problemene på jobb da. Nei, nei. Så nei, men jobben min jeg tror man må finne seg en jobb som du gleder deg til å gå på hver eneste dag. Mm. Jeg føler at det litt sånn der gjenganger hos mange venner. Fader, nå det jobb liksom, hvis det har vært ferie. Jeg sånn, jeg gleder meg så sykt det. Ja. Jeg liksom har sommerferien bare ost av glede for å komme tilbake, og liksom, nå jobber jo jeg så å si 24-7 da, så jeg har jo egentlig ikke ferie her og der, men ikke sant, de har jo forståelse for at man har litt sommerferie og sånn, men ja, ha en jobb som ja, du gleder deg til å trives på, med. Eller trives med. Det er jo litt kult at du får liksom hjulpe folk i jobben din. Ikke sant? Det er jo relativt givende det. Det er ganske rødt, hæ? Ja, jeg ser den. Mm. Prisen på produktet ditt, hvordan kom du frem til den? Den kom jeg frem til med litt hjelp. Ja. Hadde jeg valgt helt selv, så hadde jeg nok kanskje undervurdert meg selv litt, og gitt et litt for god pris. Men det er jo en krevende jobb. Du skal jo være tilgjengelig 24-7, så du kan aldri på en måte legge fra deg jobben helt. Det ofte liksom på kvelden, fader, jeg opp og våkner fra søvnen, liksom, fordi du har glemt et eller annet, eller nå kom du på et eller annet du skulle svare på. Mm. Men prisen, så det koster litt i måneden. Det er derfor på en måte har en del samtaler med kunder som ønsker, som er litt yngre, som ikke har råd til det. Men jeg tror at jeg gir en ganske god pris kontra mange andre coacher. Og så må man forstå at det koster litt. Jeg har faktisk regnet på det. Det koster rundt 50-60 dagen kroner, så det er ikke så veldig ille. Og så er det da en månedspris, man binder seg. Og så kunne man jo dratt til for eksempel en ernæringsfysiolog, eller man kunne dratt til en PT. Da koster det ofte 1000 kroner per gang. Men så her får du liksom, du får matplan, du får treningsplan, du får kommunikasjon med meg, vi har en Zoom-samtale hver måned, jeg sender ofte videomeldinger for å liksom sørge for at de blir godt kjent, det er check-ins, det er ganske mye funksjoner, hver uke får de en liten sånn ukens tema, altså det er mye godt og blandet inne i denne appen da, så prisen tenker jeg at er helt fine egentlig, men jeg har forståelse for at folk synes det er dyrt da, og kanskje ikke har råd og tid til det akkurat nå. Men det er alltid litt tricky det der. Hvordan skal du liksom finne riktig pris på, på produkter du skal selge? Hva er det verdt? For noen så vil de jo tenke at dette er kjempedyrt, men for andre så vil de jo tenke at dette er alt for billig. Ja. Så her får jeg jo sinnssykt mye for denne prisen. Og så er det jo litt sånn, du investerer jo i deg selv og din egen helse. Det burde være number one pri. Det burde du sette først av alt. Men folk er for dårlige til å prioritere seg selv. Med opp på agendaen. Ja. Jeg merket det også når jeg trente før. Nå har jeg aldri vært noe veldig som treningsmann da. Men når jeg trente før, så tenkte jeg at jeg skal gjøre disse og disse tingene. Mens nå, når jeg har fått en kid da, så tenker jeg sånn at jeg må trene for å være sunn og frisk for han. Ikke sant? Og når han er om 10 år og 20 år og sånn, så er det så liksom gøy å henge. Ja, tar lyst til å henge med, leke med han, for det er litt sånn. 100%. Hva er planen videre for vekst, egentlig? Egentlig bare å satse all in på online coaching. Ja. Selv om det er liksom 24-20 jobb, så er det noe jeg trives veldig, veldig godt med, å kunne jobbe hjemmefra, jobbe hvis jeg er, ikke sant, reiser, så har jeg jobben min med meg. Så å kunne leve 100% av online coaching er liksom et mål da. Og så har jeg veldig lyst til å flytte om noen år til utlandet. Da må man jo ha en stor nok kundebase til at man kan flytte og leve på kun coachingen da. Sånn sett er det liksom et mål. Så er det jo egentlig viktigst alt å bare kunne nå ut til nok alle liksom, jenter som det går an å nå ut til. Hjelpe de å få bedre selvtillit, rett og slett. Endre kanskje litt usunne vaner man har til kropp og utseende og ernæring og trening. Hjelpe mest mulig jenter. Og av de kundene du har, hvor mange er det som er i Norge? Alle er i Norge. Alle er i Norge. Ja.
Så da jeg startet helt selv, så prøvde jeg, tenkte jeg at det var lurest å nå ut til alle mulige, men det bedre å skiste litt ned og holde seg til norsk da, og holde seg til Norge. Ja, jeg ser det. Har du tenkt å kjøre noe sånn her, hun Georgine, hun kjører sånn her, hun er jo ikke online coach, tror jeg. Men hun har vært sånn halvveis, tror jeg, kanskje. Hun har vel noe liksom program du kan kjøpe, litt ja, sånn. Ja, hun har litt greier. Ja. Men hun har jo disse her Funky Gina Challenge, ja, eller sånn der. Disse turene, tenker ja. Du på. Mm. Har du da lyst til å gjort noe sånn? Caroline Rude Invitational, absolutt, eller noe sånt? Absolutt, er det gæren. Det er jo, det veldig, veldig gjerne. Ja. Det hadde vært kult, altså. Ja. Og det må ikke være liksom Funky Gina Challenge, er jo hårdt, liksom. Shit, ja. Det er jo, men bare, hadde vært kult med litt sånn, turer, bare jobbe med, få litt lærdom i, ta god helsevalg, lærdom ja. I mat, trening, ha litt treningsøkte, gå litt turer, bare, jeg tror det hadde vært skikkelig ja. Kult. Ja, jeg enig. Caroline, utrolig kult at du har bare gunnet på, utrolig kult at du er ung kvinnelig grunner og kjører på, det trenger vi flere av. Takk. Jeg håper det mange som kikker hen på det. Online coaching og sånn her, det tror jeg en megatrend som har kommet ja. Til å vokse i Norge. Absolutt. Ja, det er veldig, veldig, veldig bra. Tusen takk for at du kom, tusen takk for at du delte. Masse lykke til med tusen alt du skal takk. Videre. Takk for meg.